Hei på deg, skal vi gå samme vei? Har du vært lenge her? Har du fått samlet mange bær? Tida går, og vi 50 år. Det vår egen lille søte hemmelighet. Nei, ingenting om vår avhengighet publisert. Noen jo dog informert. Det står en Pikachu i hagen. Den har vært vitne til så mange ting. Vi kaster baller hele dagen, men vi har fortsatt ikke fanget den. Vi var bedre til å kaste. Ville vi fanget nesten hva som helst. Men vi har penger, så det gjør ikke noe. Ja, vi Pokémon Go frelst. Nei, vi to har aldri ymtet noe om hva vi driver med. Hva andre aldri kan få se. Hvorfor skal noen folk som kaster ball få vite at vi bruker spenn i tusental? Nei, selv om hittil vi har klart å få være i fred, blir det vanskeligere å skjule det. Står en Charizard i hagen. Den sjelden og den spruter ild. Men den forsvant nå midt på dagen. Nå står vi her og venter på en til. Vi kaster bort alle drittungen. Skal vi få stjele?